Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny serie her på min kanal. Dessverre så går Skrulla og Nugatti litt ut. Jeg begynte å bli veldig lei av den serien, og jeg begynte å kjenne at, vet du hva, jeg klarer ikke å produsere noe morsomt, og noe som gjør at jeg har lyst til å sette meg ned og bare, yes, i dag har jeg lyst til å spille inn det her. Så jeg fikk da en melding fra en av dere herlige seere, om jeg kunne lage en serie der hvor jeg spiller enten, ja, hun foreslo egentlig Crazy Dog Lady, men jeg nok mer Crazy Cat Lady person. Så derfor så fant jeg ut at yes, det har jeg lyst til å prøve meg på. Derfor så går da Skrulla og Nugatti-serien ut. Så det som da er målet med den serien her, altså det er jo egentlig ingen mål, det er noe jeg bare har finnet på etter at jeg da snakket med den serien her. Da har jeg da laget en sim, og jeg har bygd et hus. Det blir liksom Bags to Witches igjen, sånn som det var med Skrulla Nugatti i starten. Men jeg har lyst til å prøve det litt mer ut på, ja, jeg vet ikke. Men jeg har i hvert fall mer lyst til å gjøre det som dyre Let's Play, men enn Skrulla Nugatti. Fordi jeg kjeder meg som sagt helt sjukt nå til slutt. Og når du begynner å kjede deg med en Let's Play som du da skal ta ut til YouTube, så begynner du da til slutt å merke det, at du mister litt sånn, åh, du mister litt piffen. Det blir på en måte ikke noe morsomt for deg å produsere lenger. Så derfor så blir det da noen sånne pauser innimellom. Det er jo det som skjer nå med Disney og Grelda. Det er rett og slett derfor at de to seriene kommer ikke lenger. Jeg har tatt en pause med dem. Så jeg fikk da fullført Elin sitt hus, og det er da lagt ut på galleriet. Så det finner du da ved å da gå inn på brukernavnet mitt, som da er skassyyte, eller da ved å søke på hashtag norske simmere, og det heter da Elins hus. Så jeg vil da takke de 14 som hittil har lastet ned det bygget, og de to som har satt det som favoritt. Much appreciated, I love you for det altså. Og takk til deg som nettopp lastet ned Vampire Bar. Much appreciated. Så huset mitt, det er da, opp, der legger jeg spillet mitt litt, men skal vi se her om vi får opp huset. Altså, det er ikke noe sånn fancy-smancy enda. Det er bygd med 17 000 simoleoner. Det er det simmene starter med. Så vi har da igjen 856 simoleoner av de 17 000. Så det er ikke noe sånn gardening ute her eller noen ting. Det er veldig sånn plain. Det er også ikke så veldig fylt inn i rommene. Og vi kommer til å fylle opp det etter hvert. Så det jeg er litt usikker på, for det her brukte jeg både fredag og lørdag til. Jeg satt og bygde og reiv, bygde og reiv, bygde og reiv. Og jeg er sikker på at har jeg bygd 10 forskjellige hus, så tror jeg ikke jeg er så veldig langt fra det. Så det kommer ikke noen speedbill av det her, fordi jeg ga opp til slutt, rett og slett. Altså, jeg begynte, og så bare sånn, nei, det her går ikke. Rive hele tomta. Og så begynte jeg på nytt igjen. Satt på et nytt opptak. Nei, det her funker ikke. Riv hele greia. Sett på et nytt opptak. Og sånn fortsatte det da. Så jeg endte jo da til slutt med å da gå inn på finn.no for å prøve å finne inspirasjon der. Men jeg klarte ikke å finne noen inspirasjon i det hele tatt. Og så fredagen var helt sånn, jeg sa, det her funker ikke. Jeg må finne på noe annet. Så jeg gjorde da heller det. Jeg gikk inn på en livestream og følte meg der. Veldig morsomt. Jeg har aldri ledd så mye i løpet av hele mitt liv. Men så fikk jeg da endelig satt meg ned i dag, og begynte å bygge igjen, og bare, nei, det her funker ikke, riv igjen. Og på forsøk nummer 2 eller 3, så fikk jeg det endelig til, da fikk jeg endelig til, og tak, hate it. Så jeg fikk endelig til layouten i forhold til tak, sånn at det hvertfall så noen min ut, for det så bare helt kris ut som det var med det første. Altså, det var bare, nei. Så jeg skulle da i en livestream i dag også, altså jeg filmer jo inn det her på lørdag, og da sitter jeg da 50 minutter før den livestreamen jeg skal starte, og jeg hadde veldig lyst til å være med, for det var bare en time lang livestream, og det er, altså for meg så er det veldig viktig å være med på sånn livestream, fordi det er viktig for meg å da bli kjent med nye. Og jeg fikk så utrolig mange venner av den livestreamen, det var helt fantastisk.
Så jeg så glad, altså når jeg sitter nå i kveld i 3 timer og snakket med en av de, altså det så givende og artig. Jeg har fått så mye inspirasjon nå i kveld, så føler jeg helt her nå, så beklager for det. Men i hvert fall så, jeg fikk det endelig til, og det var skikkelig running against time, med tanke på at jeg da ville være med i livestreamen til han. Så det uansett jeg tenker her da, jo at, for jeg tenkte først at jeg skulle ha en garasjeære, men så fant jeg at nei, vet du hva, det her føler jeg ikke. Men da var det en 3 minutter før den streamen skulle startes, så da tenkte jeg, vet du hva, jeg gidder ikke å begynne med det nå. Så det jeg da tenker etter hvert at jeg har det rommet her som stue, og så har jeg det rommet her som kjøkken. Men jeg har ikke råd til det nå, så det blir ikke med det første. Så det vi da skal gjøre i den episoden her nå, det å skaffe vår første katt. Ah! I'm so excited! Jeg egentlig ikke helt sikker på hvordan jeg får katt. Åh, der den der kule lyden. I love it. Men det vel under tjenester. Åh, jeg elsker den der, altså. Adopter en katt, 200 simoleoner. Vi har 856, det ikke noe. Krise, og den katten skal jo gi oss mer katter etter hvert. Så jeg tror vi bare gjør det. Vi trenger da en damekatt og en mannlig katt. Så... Åh, det ser ut som skrulla! Den er sterilisert også, så vi kan ikke ta den. Det ser ut som bugg. Weird. Men, altså det en helt annen save fra skrulla med batter, så det ikke mulig at det skal være noen sammenheng der. Sterilisert, sterilisert, sterilisert. Det en kattunge. Kastrert, kastrert, sterilisert, sterilisert, kastrert. Og ikke sterilisert. Kanskje vi da skal ta Siko først? Og så prøver vi da å finne en damekatt etter hvert. Oh, I love this. Hvorfor ringer ikke du etter tjenester? Nei, en tjeneste. Hva adopterer en katt? Det pågår allerede. Ah, hun her! Oh shit! Tone Dahl. Vennlig introduksjon! Tone... Hæ? But why? Siko! Hva skjer her nå? Ok, skal vi gå og den vennligste introduksjonen. Hvorfor fikk ikke jeg noen katt her nå? Vennligste introduksjon. Ok, vi må prøve å bli venner med Siko her. Så forhåpentligvis så funker det. Klapp. Vær vennlig med dyr 12 ganger. Vi har jo da den dyre ambisjonen her. Bli venn med et dyr. Yes, herlig. Bli kjent med. Adopter. Hoho, herlig. Det vi egentlig kan gjøre er jo bare å gå rundt i byen og bare finne alle hjemløse dyr, sånn at vi da slipper å bruke penger på det. Er du sikker på at du vil adoptere dette kjæledyret? Det et stort ansvar å ta. Ta av seg et nytt kjæledyr. Oho. Yes. Siko. Gratulerer, du har fått et nytt kjæledyr i husstanden. Åh, det her må jeg få tatt bilde av. Nei, jeg var litt for treg. Åh. Så søtt. Første katten. Kan vi prøve å finne en damekatt? Det vi kan gjøre, vi bor jo i kattenabolaget, så vi kan prøve å dra ned til... Jeg mente at det skulle være en sånn park her, der det skulle liksom være masse katter og sånn, men er det kanskje ikke noe sånn fysisk sted jeg kan dra til? Bare pause litt. Hva er du? Sniff den! Jeg får ikke sett om de dame eller menn. What are you? Vaskebjørn? Jeg vet ikke helt om jeg ville ha vaskebjørn her også.
Altså, vaskebjørner søte, misforstå meg rett, men jeg føler at det blir litt for likt Skrulla og Nugatti. Ordfører Værhår tror jeg en mann. Pantera? Det høres litt jentet ut. Vennligste introduksjon. Gå ned og hils på Pantera. Bli kjent med henne. Får jeg sett her nå om det en dame eller... Det en hund! Yes, herlig! Pantera rampete. Kan vi tilby vennskap? Ble vi venner nå? Klapp. Lek med lasepeker. Kajsa ble nettopp venn med Pantera. Adopter! Herlig! Kanskje vi da får en ny mulighet til å ta et bilde her. Du sikker på at du... Oi! Ja, ja. De kan bli søte, de kattungene der. Men hvis vi nå prøver... der, vet du, nå får vi en ny mulighet til en thumbnail her. Så hvis vi da bare leker litt med vinkler her. Stakkars katt ser jo helt most ut. Den ser bare helt sånn ut. Herlig, da fikk vi tatt et bilde der. Og så det egentlig bare å få Pantera og Seiko, var det den heter? Ja, til å pare seg. Det noen som har snakket på at du ikke trenger... vent litt her nå. Hva skjer her nå? Det var en søt katt. Men jeg tenkte at jeg skulle prøve å få Pantera eller Seiko til å jage de her, men det gikk tydeligvis ikke. Og så den katten her var så utrolig søt! Lucy! Jeg må ha alle de hjemløse dyrene her, altså. Vi Crazy Cat Lady for en grunn her, folkens. Jeg kommer ikke til å se forskjell på Lucy og Pantera. Kan du bli kjent med? Det kanskje Pantera, ja. Ja, ja, ja. Velkommen til nabolaget. Det nå en velkomstkomité hos meg. Kanskje jeg skulle dratt opp og hilse på dem. Der står Pantera og... Herregud da! Det er hun der andre Crazy Cat Lady. Inviter naboen din. Vi må jo bli... Altså, Crazy Cat Ladies må holde sammen. Så vi må jo bli kjent med henne. One eternity later. Hun bruker 100 år, så vi bare kiter henne hit. Kan du teleportere hit? Før jeg klikker helt og bare regner med at jeg ikke er velkommen her. T0. Kan vi bli kjent med deg? Spør om jobb. Diskuter interesser. Hva den flekken for noe? Hun cateringleverandør på Lagen Rett. Ok. Diskuter lokale fiskesteder. Jeg håper å si rampestreker. Jeg vet ikke hva jeg drar med der, men det klussa seg helt til her. Det her ble jo skikkelig gode venner da. Takk for oppmøtet. Klag over ungdommer i nabolaget. Ektefelt kompliment. Fortell en dramatisk historie. Sladdre, fikk karismaferdigheter, de nye karismaferdighetene til Kajsa medvirker til at hun kan fortelle bra vitser oftere og lære om andre simmer fortere. Flere varierte typer handlinger låses opp på høyere nivåer. Men kan vi, i stedet for at vi driver og tuller rundt her, kan ikke vi bare be om å kjøpe seg på skyene, for da blir vi venner fort? Som nesten alle kjærler kan Pantera bli uforklarelig ved satt av ting i huset. Følg med på de loddende vennene for å finne ut hva de spesielt interessert i. Det egentlig veldig spent på hva de spesielt interessert i. For det sånn at kattene eller dyrene dine liker en ting, og så de besatt av en annen ting. Så for eksempel da, i Skrulla og Nugatti-serien så hater Buggy
den høytaleranlegget. Jeg har egentlig ikke helt fått meg hva Buggy digger, men i alle fall, Buggy hater musikkanlegget. Vi begynner å bli sultne. Hva skjer med deg, ja? Ok, weird. Jeg tenkte at jeg ville vise dere hvordan trekk Kajsa her har. Så det kan vi egentlig bare gjøre her med en gang. Så her har vi da Kajsa. Hun har trekkene dyrens venn. Hun er gal, altså hun er crazy. Crazy, folkens. Cat lady. Så selvfølgelig måtte hun være gal, så man måtte derfor drømme det greiene sted. They call her the cat lady. People say she's crazy just because she has a few dozen cats. But can anyone who loves animals that much really be crazy? Hun er også selvsikker og munter. Grunnen til at jeg ikke tok kattelsker her er på grunn av at vi skal da prøve å... Altså, vi skal da få alle hjemløse kattene til oss. Og så... Da så skal vi da prøve å avle de, og så tjene penger på den måten. Så derfor så er det da veldig dumt om du da velger katteelsker, og så blir det da trist i to dager på grunn av at de adopterer vekk katter. Så derfor så tok jeg da ikke det. Hun heter da Kajsa Hagen, er ung voksen. Og jeg gleder meg skikkelig til å vise dere hvordan hun ser ut. Det kommer en Kaas speedbil på det her, men jeg vil bare vise dere. Det er mulig kanskje å allerede komme i år. Altså, jeg vet ikke helt hvordan jeg gjorde det her enda, men jeg hadde det så morsomt med å lage Kajsa. Dere aner ikke, og for aller første gang, don't kill me now, men jeg har lastet denne CC! Ikke klikk på meg. Jeg pleier vanligvis aldri å laste den, men til henne her så jeg måtte bare ha det. Så jeg har da valgt ut 5 forskjellige antrekk til henne. Så her har vi da hverdagsantrekk nummer 1. Jeg har egentlig aldri sett den kjolen her. Altså det kommer fra katter under, så det er kanskje ikke så veldig rart, men jeg likte den i hvert fall veldig godt. Jeg tror jeg er litt usikker på hvordan den kjolen ser ut i vanlig, men det var i hvert fall en av de som jeg bare tok i en annen farge her. Ja, vet du hva? Jeg er ikke helt sikker. Så, men det er i hvert fall en av kjolene som kom da i katter og hunder. Så antrekk nummer 2, det er da den her. Det er helt vanlig. Antrekk 3 er den. Jeg liker så utrolig godt den kjolen som kom i klesvaskepakka. Og så likte jeg veldig godt den hårstilen her til den. Antrekk nummer 4 er den her. Altså selvfølgelig så må en crazy cat lady ha en kattegenser. Altså, da! Det sier seg jo selv. Antrekk nummer 5 er den her. Det er da kattekjørt, selvfølgelig. Med den nye t-skjorta vi fikk i oppdateringen i forbindelse med 18-årsdagen til The Sims. Så under formelt. Så har vi da den her. Jeg har bare forelsket meg helt i det her foxy håret her. Altså, det er bare helt fantastisk laget. Gå inn på Twitter. Legg til bilder der ved at dere brukte dem. Tagg simgurene og bare spre all kjærligheten deres hvis dere liker den, selvfølgelig. Jeg har gjort det, og altså, det er så viktig å gi tilbakemeldinger til de som har laget det her, med at, vet du hva, vi digger det dere gjør. Så det er jo sånn vi får mer ting, ved at vi da gir en tilbakemelding på at vi liker det de legger ut. Treningsantrekket måtte jo selvfølgelig bli denne her, det var jo ikke snakk om noe annet. Og jeg likte også hvordan fargene her gikk hånd i hånd. Så kommer den, jeg bare, oh my god, I need this in my play. Jeg gleder meg sånn til å vise. En crazy cat lady må jo ha hårruller og en rosa badekåpe. Altså, jeg hadde det, som sagt, veldig moro når jeg lagde den her. Jeg hadde kjempemoro når jeg skulle prøve å finne, altså ta bilder til thumbnail. Altså, det var så utrolig morsomt å lage Kajsa. Dere aner ikke. Festantrekket er det her. Jeg synes det egentlig var veldig stilig med det håret til. Og det her er noe jeg vanligvis ikke ville valgt sammen, men jeg synes det egentlig funket veldig bra likevel.
Og så er det badeantrekket, altså nothing special. Vi har egentlig ikke så veldig mye svømmetøy i det spillet her, og så orker jeg ikke å laste med så unødvendig mye CC. Jeg bruker egentlig ikke så veldig mye av det, så derfor så, ja, derfor ble det da så. Hvis vi kan få Pantera, herregud, jeg burde snart klare de her mannene her nå. Siko står der. Kan vi oppfordre de to til å pare seg nå, eller må jeg vente til Pantera er i løpetid? Oppfordre seg til å pare seg med Siko! Kan du være så snill? Gjør det! Fordi jeg vil ha kattunger! Siko er ikke der. Siko har gjemt seg under sofaen. Dette har jeg aldri sett før. Herregud, så kult. Ok, jeg tror ikke Siko og Pantera liker hverandre så veldig godt. Ok, jeg tror ikke de to her liker hverandre. Definitivt ikke. Altså, et bilde med et sånt kryss over og sånn. Er sjeldent et godt tegn, altså. Det er vel noe kanskje på grunn av trekkene her. Altså, Pantera er jo rampete, lettskremt og en lusker. Men Siko er fri sjel, lat og lettskremt. Så de er jo vidt forskjellige, de to her. Vi kan jo gå og prøve å finne en ny katt her. Kan vi bare avslutte å være her? Vi gidder ikke det her med nå. Oi, det er 1000 katter ute her. Det er bare helt herlig. Du, Cat, vent. Cat, don't stick up. Hva er det der? Vi burde nok snakke. Velkommen skal du være. Takk for det. Kan jeg, Lucy, vennligste introduksjon, kan du droppe og stikke opp? Jeg burde egentlig stikke nå. Takk for at du ble sammen med meg. Se senere. Topp. Lucy var vel en jentepus, fant du ikke det ut? Det er en hund, ja. Ikke en hund, men en jentekatt. Tilby vennskap. Ikke stikk av her, Lucy. Please. Lucy! Jeg tror Lucy stikker av nå. Greit, dropp denne katta. Men kan du gå og plukke opp? Jeg trenger en søppelbøtte for å fikse det. Kan Una, den vennligste introduksjonen. Jeg vil i hvert fall prøve å få til i hvert fall en paring før jeg gir meg her nå i dag. Ok, der er vi snart ferdig med første her også. Kan vi gå og klappe Una? Una er egentlig veldig søt, må jeg tenke på. Cute. Bli kjent med meg. Du, ikke stikk av. Don't run away from me. Vi må være vennlige to ganger til, så vi er ferdig med første emisjon, og det er jo da veldig bra. Snakk til. Kajsa ble nettopp venn med Una. Kajsa har fått vite at Una har følgende trekk. Vennlig. Det er egentlig bare veldig bra, fordi den andre her var ikke så veldig vennlig. Kan vi adoptere Una? Yes. Jeg gidder ikke å skifte navn. Tre katter. Der har vi også fordelen med første milepær. Kan du gå og pare deg med Vendi? Oppfordre til å pare deg med Siko. Skal vi da bli venn med fem dyr, og så skal vi få ett dyr som følgesvenn, og trene med to tilfeller av dårlig oppførsel. Greit. Ok, da må vi prøve å følge med på Una her nå. What do you do, Una? Da bare håper jeg at det blir noen kattunger. Du, girl, kutt ut da, Pantera. I rettesett på kolonien. Oi!
De, snakk om love-hate-forhold her. Hvem angriper hvem her? Å, herregud, nå er det mye kaos. Gå hit! Ja, du skal flytte og gå på do snart. Men seriøst, hvem? Kan dere slutte å krangle? Hvem angrep hvem her nå? Hvordan finner jeg ut av det? Vennlig. Ikke under der i hvert fall. Jeg fikk ikke med meg hvem som angrep hvem her. Ok, jeg får ikke irettesatt noen av dem for at de angrep den andre. Det er ikke helt bra. Jeg har ikke lyst til å skremme katten. 2000 years later. Nei, ok, det var tydeligvis ingen av de som angrep den andre, så jeg tror ikke på det, men tydeligvis så er det sånn. Der har vi laget til mat, og så går vi på do. Og så tenker jeg kanskje at jeg avslutter den episoden her nå. Og legg gjerne igjen en kommentar under her med hva du tenker om serien her. Og husk å subscribe for å få se mer av The Sims. Og da vil jeg bare få takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!